Tere, hei! Velkommen tilbake til Brus & Bæsj, etter en lengre pause. Her er det. Kvarter. Mm-hmm. Og i dag så skal vi prøve noe vi aldri har prøvd før. Hvertfall ikke jeg. Heller ikke du. Vi kan jo introdusere den første. Det er denne. Den er det. Ja, den skal vi ta. Åja, den er! Det er et stykke av den skal vi ta. Ja, den skal vi også ta. Det er UFC Hot & Spicy Banan Catsup. Er det shush? Nei, den er ikke så shush. Nei, men det er kjekt. Lukter ketchup da, i hvert fall. Lukter ikke så mye på andre. Lukter litt. Nei, Og det lukter sånn, ja vel, ja. Så det tror jeg blir. I hvert fall. Det tror jeg blir snart. Og så er det nummer to. Det er Healthy Boy Brand. Snesk. Mushroom Soy Sauce. Eller Nuclear Blasts. Ja. Det er litt Nuclear Blasts. Så da er vi jo tilbake på sojaen. Det er jo favoritten vår. Ja, det er det. Det er en spennende odør. Jeg vil også lukte. Nei. Og så blir det første gangen vi prøver ut av Gudrun versjon 3.6. Ohoho! It is a Gudrun? Yes! Så... Cue epic music! Ja! That was very epic. Yes. We did it! Ut med deg! Så vi har fortsatt litt voksesmerter med å bruke denne her, men det... Ja, det er noe nytt, noe spennende, noe annerledes. Så alle sammen! Hurra! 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 Og... Hurra! Så tror jeg vi sier... Hurra! Til. Denne popper ikke av seg selv, da. Hurra! Og så... Så vi må bare stole på tærne opp, på en måte? Ja, for det stod på brorskekyra at det var sånn 3-4 push. Ok. For jeg og drev med pusha her en dag at hun skulle eksplodere. Jeg ser jo hvor lenge siden det er vi har filmet, vi hadde ikke plastglass engang. Nei! Nei, ikke plass. Da får vi... Ikke noe spider-greier her, nei. Vi innvier det nye... Året. Ja, altså det skal jo sies i dag som vi filmer, så er det jo faktisk frigjøringsdagen. Det ser du. Det er 8. mai i dag. Så da frigjør vi plastglassene akkurat i dag. Ja, og så feirer vi med ordentlig glass. Ketchup. Ja, se her, ja. Banan. Ja, vel, ja. Ja, det er ting. Det er ting, vet du. Oi. Det var egentlig litt fin rødfarge på den. Hva var det? Det er flaska. Det er fint som smaker det. Ja. Det er liksom litt kick-on in the back there. Ja. Ja, dette blir spennende. Varm og krydret banan-catsup. Ja. Du kan ikke skrive at den er varm hvis du putter en kjøleskap, så blir det ikke varm. Så jeg bare drar igjen. Ikke bli lei deg, Jarle. Gjør det. Oi, nå sånn det faktisk direkte ut. Dette ser jo lekkert ut. Så i dag, gutten, så tenkte jeg vi kunne begynne da med en Bloody Mary. Bloody Mary? Ja, men det er bra, det er godt. Bare vi ikke sier det tre ganger, for da kommer noen og tar oss. Bloody Mary, Bloody Mary. Skulle du bare få speil? Bloody Mara, Bloody Mara, Bloody Mara. Lidlidu! Ja, nei, men jeg har ikke noe trua på dette her. Nei, ikke heller. Men jeg tror vi skal få lov til å få kjørt hersen vår litt her, for den var ganske støkk. Så, jeg gleder meg allerede. Kosekopp, eller koseglass. Koseglass. Og ikke down the hatch, men i hvert fall en nipp. Det var godt i det hele tatt, det. Nei. Hverken den... Og den var ganske... Hissig, den. Den var sterk. Spicy. Den var spicy. Åh! Varme og godt i hersen, den, ja.
Det lukter jo ikke godt. Det liksom en autobost. Åh, drue. Det godt. Ja, det litt godt, egentlig. Veldig godt. Flammer. Valt det. Skal vi bare prøve å kjøre på? Skal vi hatche den? Ok, da får vi særlig inn det da. Det grunnen har kikket litt til denne. Ja, den har sveis så hardt i gomma at det... Og begynner å stikke her også, kjenner jeg. Så... Bare sakte åler seg ned, og... Så... Jeg tror alle kan få hersplan i løpet av denne. Jeg... Ah, det for sterkt, vet du. Sjans til å ta. Skal vi klina med snøen? Klina med snøen. Nei, men se her, ja. Den har jeg mest lyst på. Nei, men det var jo en bæsj det der. Det var det, altså. Jeg har ikke sjans til å ta. Den er litt svagt, men jeg vil ikke. Men så vidt, nei. Kom her! Jørgen! Karl! Og så... Yes, vi ikke det i det hele tatt. Ja, vi liker det. Så... Den skjønte jeg. Å, fy fare, ja. Det er litt sånn kassebrann, kjenner jeg nå. Helt sånn. Åh! Det er bare halsen. Det var melk! Holy shit! Åh! Det var veldig eklig i baksa. Åh. Åh. Jeg er ikke noe glad i soja lenger. Soja på ris er greit. Det er godt. Soja som brus er som regel... Oi, og der var det mye om gangen. Må du passe på så du ikke svømmer over glasset. Svømmer over? For du nuppa den da? Ja. Skikkelig, men denne trenger vi ikke så mye av heller, for den er kvass. Den er skerp. For noen jævlig lyder. Hva er det en helikopter er dette? Take a hail. Åh, det er lukkig. Fy faen og roser. Bli ferdig med det, så vi kan stikke av. Cola. Så merkelig RC-cola blandet med Sprite. Nei, men jeg stemmer for at vi bare prøver å ta en liten nippe. Jeg er så nervøs. Ja. Da stemmer jeg for kosekopp eller koseglass. Frigjøringsglass. Frigjøringsglass. Happy Freedom Day. We're back, ja. Vi kan ikke drikke dette her! Altså, jeg er glad i salt, men dette er helt feil salt. Ja. Og dette blir høylytt fra min del, altså. Han sa, wow! Er det liksom, go! Go, team, go! Klar, ferdig! Men han ser god ut, det ser litt ut som champagnebrus. Gjør du det? Ja, lys cola. Ja, lys cola, ja. Den blir ikke mindre uten at vi tvinger oss selv til det. Så da må vi nesten bare gjøre det. Må du glasset koskopp, glass? Ja. It's been a pleasure knowing you, gentlemen. Yes.
det er godt, vet du. Pynter opp, ja. Nei, ja. Nettopp. And we are soon to follow. Hva stemmer det? Oh, how I missed you, you motherfucker. Hørte hele kroppen på en nei! No, thank you. Det var kanskje jeg som sa det, faktisk. Så godt. Det var så godt. Det var så godt at jeg har hatt lyst til å drikke opp alt, for da blir det borte. Ja, du kan lage mer. Men, satan! Ja, nei, men det ble brust da. Nei, det ble det ikke. Ok. Kan du, så kan jeg! Ja! Ja. Blurry! Det hadde jeg nubbsjøkt da. Den lyden der kom fra kneet også. Oi, så kneet som bare... Ok. Jarle, jarle, jarle. Forsiktig med det der, så ikke søler du dritt utover hele dritt. Hør du bæsje i bøtta? Hva da? Hva da? Åje, åje, åje. Ok. Det er ikke godt, nei. Nei. Har du klart å svelge igjen nå? Nei. Det tror jeg ikke jeg klarer å gjøre heller. Knekk nakken tilbake, åpne opp slusene som holdt på seg og bare lære helle. Ja, drikker jeg på meg. Åh! Jeg visste ikke at kroppen funket sånn. Ja, hvis jeg gjør litt for lenge, så gjør jeg bare... Ja, nei. Men ikke overraskende så var det to bæsj. Ja. Så det var helt bæsj i dag. Oi. Synes du kan prøve en siste? Ja. Mens vi er takk for oss. Ja, men det synes jeg er litt hyggelig. Ja. Riktig takk for oss, og velkommen tilbake til en ny episode neste gang på samme kanal, samme sted. Takk for oss. Send inn forslag. Ja. Da har vi en serie... Bonanza. Se bonanza. Neste gang. Ja. Takk for at du følte meg på. Ja. Hei hei! Åh. Ja. Hva er toppen av tillit? Jo. Det er å la en sulten kannibal suke deg. Bam, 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 bam. Jørgen? Prøv å komme på noen. Du må komme på nå, Jørgen. Nå. Nå. Hallo, kjære verden. Jeg er gåte til dere. Hva er det største dyr i skogen? Ha det bra.